smoker. Det er bra. Bruk en smokk. Fin. Jeg passer flex for dragen. Bra. Thomas. Site. Det er smoker. Og en oppå med deagle. Oppå boksen på site. Heaven. Oh. What? Han er 99. Han tagger 99, han er inne. Han er deagle. Hvor de var? Jeg tror den er på site. Site. Var han heaven nok, var det ikke? Me, please. Han er kjøpt like lenge. Ja. Jeg nå. Nei, det var han en enemy kjøpt deagle. Jeg får klikke musen. Nice, Thomas. Hva løk. Det kom siste. Ta Han bomba. er jævlig low, tror jeg. Jeg tror han var heaven. Klikke musen min. Den er heaven. heaven. Activating the bomb. That's good. Hvor er det pistol, gutter? Nede der. Der, ja. Thomas K. Guinea. Shit. Det er ikke rekord, jeg.